Føler meg veldig frisk, selv om jeg ikke er kvitt kreften, så er jeg så frisk som jeg kan bli. Mm. Hei, jeg heter Øyvind Torp. I juni 2016 så satt jeg på kontoret mitt som fastlege og sjekket innboksen, og der lå det MR-bilder av meg selv ferdig beskrevet. Og jeg fikk mitt livssjokk, for det viste at jeg hadde kreftsvulster rundt i kroppen min. Og da begynte min reise inn i helsevesenet som pasient. Og jeg fikk det rådet at det er ikke noe spesielt du kan gjøre selv hvis du har fått kreft. Jeg var selvfølgelig glad for alt den hjelpen jeg fikk av helsevesenet. Samtidig så klarte jeg ikke å slå meg helt i ro med at det ikke var noe jeg kunne bidra med selv. Så jeg kjente behov for å lære kreften bedre å kjenne, og sette meg inn i forskning som viste om det var faktorer ved livsstilen min som jeg kunne gjøre noe med. Og jo mer jeg leste om dette her, jo mer gikk det opp for meg at det er ting vi kan gjøre selv. Og jeg fant mange tiltak som kunne hjelpe i litteraturen. Og dette har jeg skrevet en bok om, som heter Selvforsvar mot kreft, 10 grep du selv kan ta. Så det rådet man gir om at det ikke er noe spesielt du kan gjøre selv, det er feil. I planteriket så er det mange, mange spennende stoffer, kjemiske stoffer som kan virke mot kreftsykdom. Jeg håper at nå som mye av forskningen er på plass, at dette skal implementeres fortløpende. Og det er nå skrevet, blant annet professor Rune Blomhoff, som er en kreftforsker, skriver at det i Norge er et mål om at alle kreftpasienter skal få råd om riktig ernæring og fysisk aktivitet. Så jeg håper at det kommer snart. Mm.